kroppen. Du kommer Jesus. Fast att du är till stede här för din närvaro Jesus. Vi er så organiserte, vi er så proffe, vet du, at det jo sånn typisk, han der. Det ikke sånn vi gjør, da? 1, 2, 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3, ja, vi kan telle. Fire! Ja, det var det, kjære venn. Jeg har ingen anelse hvordan jeg ser ut, jeg har grinig som en unge her, så jeg bare, jeg håper jeg ikke ser ut som en panda. Det ikke så viktig. Så sterkt å bare være sammen. Det var, i går var det helt nydelig egentlig å være her, og i dag er det bare enda bedre. Og det er, du som ikke fikk med deg i går, det gjør ingen verdens ting. Jesus er den samme i går og i dag. Så han er jo her. Og ja, det har vært, Gud har kommet med så mange nydelige hilsener og budskap. Frem til i dag, og i går og i dag og så mye, og det har vært så sterkt, og det er bare så, for vi er jo her for Jesus, er vi ikke det da? Er jo derfor vi er her, for å møte ham, for å, jeg er ikke her egentlig for å preke, jeg er her for å møte Jesus. Og så gir jeg den gaven jeg har på bordet, og så gir du det du har på bordet, og så er vi alle sammen, og så deler vi de gavene som Gud har gitt, og så blir det sånn, nå er det, når det blitt sånn at han har gitt meg den trangen og det ønsket om å tale, men det betyr jo ikke det at det er noen stor forskjell på sånn sett, fordi at alle gaver er så viktige og så verdifulle når vi kommer sammen. Så det er jeg som da må stå her og prøve å si noe vettugt. Så jeg prøver, jeg er veldig glad for lovsangen, sånn at jeg fikk samlet meg litt. For vi sto her i ring i begynnelsen, og vi pleier å gjøre det, og det er jo liksom ikke noe sånn teknisk med det, men vi gjør det for å få fokuset på Jesus før møtet, så vi ikke bruker så mye tid på så mye annet. Fordi at det stort sett alltid så har du det pinsekvarteret eller et eller annet sånt, vi surrer og vi rører og vi kommer aldri i gang på tida. Det er alltid sånn, og jeg vet at mye av de gamle møtene, de faktisk startet på kne lenge før døra var åpnet. Og det å starte med bønn, jeg tror det er utrolig viktig. Jeg begynte å innføre det også, for jeg får lov å være en del av et arbeid i Hokksund. De hadde tenkt å stenge døra i sommer. Men de hadde et sterkt bønnearbeid, og det var det som var. Men de var liksom bare to stykk, og de hadde egentlig ikke så veldig mye. Og så begynte Gud å røre på seg, og det har begynt å skje veldig mye. Nå kommer det liksom, sist onsdag så var det
Vi var 18 stykker. En måtte dra hjem for hun var litt syk, men så vi var egentlig 19. Og på en vanlig onsdagskveld, bare samlet fordi Jesus der, fra at de hadde tenkt å stenge døra, så har de da bønnekafé på fredager, og der samles det en hel masse folk, og så har de møter annenhver søndag, og der kommer det flere og flere til. Men vi har innført at vi ber før møtet. Vi samles og ber, vi går inn på et rom, på et bakrom eller hva som helst, og bare tar hverandre i hendene, og så bare ber vi. Så ber vi, og så gjør vi, så kommer folk og drikker kaffe og sånn, men vi bare, vi legger møtet sånn konkret sammen. Jeg tror det en hemmelighet der. Altså, som nå så gjorde vi det, og jeg hadde liksom egentlig, hodet mitt var litt et annet sted også, men så det noe med det at det noen mennesker som koblet på. Allerede når de kommer til møte, så de koblet på, og de koblet på, og når vi da kommer sammen sånn, så kjenner du at de allerede har vært innenfor Gud. Og når du da, når de da begynner å be for deg, så kjenner du at, oi, Jesus. Og så glemmer du alt mulig rart, og så bare gir du deg over, og da hender det at du blir litt sånn, snufsete som meg da. Men det samme det. Vi ikke mennesker da? Skal vi ikke være mennesker? Skal vi ikke være ekte når vi sammen? Skal vi ikke være... Vi har så mye sånne fine fasader, at vi pynter oss og steller oss og skal være liksom så utrolig sånn... vi skal jo være så liksom, stilige og kule, og vi skal ha den rette svingen og svungen så folk liker oss. Og alt dette greiene her sånn. Jeg vet ikke, jeg har ikke... Hvis alle skulle like meg, da sliter jeg altså. Det faktisk ikke alle som liker meg, det ganske forunderlig egentlig, men altså, det bare sånn. Det ikke alle som liker deg heller. Og det, sånn det bare, for vi forskjellige. Men å like Jesus. Så hvis vi slipper løs Jesus, så forsvinner alle disse ulikhetene og alt dette her. Det bare forsvinner. Så det Jesus vi samlet for. Og... Overskriften på helgen. Det ikke alltid jeg holder meg til den, men jeg tenkte jeg må jo, siden jeg har liksom fronta med Guds DNA, og vi har jo noen kloke hoder her, så tenkte jeg, oi, jeg må jo innom det, men jeg jo ikke akkurat så lærd i forhold til anatomi og alle sånne ting, men jeg kjenner på det her med arvestoff. Og det her med at når du blir født på ny, så det en helt ny skapning. Du laget. Du noe som aldri før har eksistert. Du en helt ny skapning. Alt det gamle borte. Og alt har blitt nytt. Selv om ikke du merker det alltid med en gang, så blir alt nytt. Og hva det her når du blir født på ny, og du en ny skapning? Jo, da det faktisk at da det Gud selv som kommer inn og skaper en ny fødsel. Og i det her så legger han inn sitt DNA. Og hva et DNA? Jo, det jo, de fleste vet jo at det et fingeravtrykk, det et arvestoff, det alle disse genene og alt dette her som ligger i, som gjør at du blir den du skal være. Sant? Og jeg har jo prøvd å notere meg litt da, men du vet at det noterer seg ting både med og uten briller, det kan bli mye rart. Og dere som kjenner meg, vet jeg har dårlige prekennotater. Men jeg har prøvd å skrive da. DNA, det altså et arvemateriell. Det selve arvemolekylet til levende organismer. Jesus han kommer og gjør deg levende. Han, denne nye skapningen som da født av Gud og har hans DNA, den lagt inn i oss. Og en mening at den skal utbre seg i hele kroppen og hele systemet. Og så skal det være smittsomt sånn at det andre rundt som merker at du bærer av Guds DNA. Guds arvestoff, Guds egenskaper, Guds tanke, Guds kraft, Guds ild, Guds manifesterte nærvær til tegn, under og mirakler. Det Guds DNA gjennom hele veien. Det det normale kristenliv for en ny skapning. Det at du skal ligne på faren din. Du vet at det veldig mange, det ikke alle, jeg skal være forsiktig når jeg men svært stor andel av små barn som født, ligner på pappaen sin. De har sånne trekk, så det sånn at, pappaen stort sett jamt over kan kjenne igjen, ja, det min unge.
for de av dere som kjenner meg, så har jeg jo ikke lenge siden jeg ble mormor. 29. november. Og til min store glede, så var han velskapt, og alt var helt perfekt selvfølgelig. Masse hår, og i det hele tatt var ordentlig nydelig selvfølgelig. Ja, de jo det. Altså, det bare sånn. Kanskje jeg ikke... Ja, men han var veldig fin. Altså, og var. Men han lignet altså på faren sin. Han lignet liksom ikke på oss. Han lignet liksom ikke på min side. Altså, for vi liksom... Altså, jeg heter Solfrid Bjerke Jepsen, og Bjerke jo fars navn. Og jeg liksom... Jeg en Bjerke. Liksom, vi har de Bjerkeøya, og vi har liksom alt dette her. Og så var det han lignet på faren sin. Og datteren min sa, han ligner jo ikke på meg, mamma. Han ligner jo liksom ikke på meg. Han hadde liksom gliset til faren sin, og liksom disse her tingene med en gang. Og det var liksom, du kunne kjenne igjen, ja, dette er sønnen til Marius. Det var liksom ikke noe tvil, altså, du kunne se det med, ja, dette er sønnen til Marius. Og Marius, han har aldri lært å være pappa før, ja, noe som er slag, men altså, det var noe som kikket inn i ham med en gang, for han kjente jo igjen, ikke sant, min gutt. Så vet du, han, selv om de har nå gått gjennom en del sånne utfordringer som nybakte foreldre, fordi at hun ble syk og en del ting, så det var en del tid på sykehus og sånn. Mens dette her med at pappaen til lille Lukas, da, som han heter, han koblet på med en gang, for dette er min sønn. Dette er mitt barn. Han er min. Jeg kjenner igjen, han er min. Og dette her, denne koblingen mellom far og sønn kjempetidlig, som vanligvis mødrene, hele tiden sier at det mødrene som har liksom denne koblingen. Men denne koblingen, og hvordan... Så da tenker jeg på bilder, ikke sant? Det blir jo bilder i mitt hode på hvordan Gud legger sitt DNA ned i oss, og så sier han, jeg har skapt deg i mitt bilde. Jeg har lagt mitt DNA ned i deg. Jeg har lagt alle mine frø, alle mine potensialer, alt jeg er, det har jeg lagt ned i deg. Og jeg vil at det skal vokse. Jeg vil ikke at du skal ligne på noen andre enn meg. For du er min sønn, du er min datter, og han ser på deg, og han sier, vet du hva, at du er min. Du er den elskede, du er min. Og dette DNA-et er jo sånn, for eksempel, altså, jeg skal jo ikke gå inn på masse sånn, men du har det at det er et arvemateriale. Og vi har en arv. Vi har en arv her. Den nye skapningen har en arv her. I alt som er gjort ferdig, testamentet, betyr at du har faktisk, det er testamentet som er skrivet ut i ditt navn. Du har arvet hele himmelen. Du har arvet alle de tingene som Gud har. Du har arvegenet i deg. Guds DNA. Noen kaller det for den genetiske koden. Den genetiske koden som avgjør at uansett omstendigheter, så blir du den du er ment å være. Det er noe med disse tingene altså, som jeg ligner på mora mi, og jeg ligner på faren min. Jeg gjør det altså, i forskjellige trekk, alt dette her. Og uansett om jeg prøver å sminke meg, klippe meg, legge på meg, bli tynn, prøve å late som jeg ikke tilhører dem, så likevel så er jeg. Jeg har trekk. Jeg har sånne ting. Det går ikke an å ta det vekk. Det er selvfølgelig, du har gode trekk og dårlige trekk, men hos Gud er det bare gode. Så da har vi får jo koble oss på den da. Men det er sånne arvetrekk. Og du vet du, har du sett deg i speilene det siste? Har du sett deg skikkelig i speilen? Altså noen de løper fort forbi, for de sa, men har du sett, har du stoppet opp og sett, og tenkt, vet du, jeg skapte Guds bilde. Ja, han hadde god fantasi. Var det sånn det var ment jeg skulle være da? Var ikke helt sånn, kanskje? Jo. Du ligner på Jesus. Du lukter Jesus. Du smaker Jesus. Du snakker Jesus. Du går som Jesus. Ja, det har ikke du merket. Å, jo da. For du skjønner at det er denne genetiske, denne DNA til Gud som er i deg, som du ikke kan skjule. Det finnes der, selv om du prøver å ta deg sammen og være en flink kristen. Så plutselig så friker du ut, og så ler du når du ikke skal le. Og så hopper du når du ikke skal hoppe.
tar du en snur der hvor du ikke skal ta en snur, og så sier du ting som du ikke hadde tenkt på. Det Gud, det skjønner du. Det Jesus I deg som bare popper opp, for han fri. Han ler der hvor han har lyst til å le. Han hopper der hvor han har lyst til å hoppe. Han den som bor inni deg, som lever livet sitt I deg og gjennom deg. Og uansett om du prøver å være en prektig kristen alt du vil, så kommer det til å tyte ut, skjønner du. Datteren min ga meg et kjempekompliment her om dagen. Hun, mammaen til Lukas. Hun jo 23, blir 24 nå I april. Og så sier jeg at mamma, sier jeg, det så stilig med deg. For du sånn som hvis man prøver å få en firkantet kloss ned I et sånn stjerneform. Du får det ikke ned I, det passer ikke. Du ikke sånn som passer inn I ting. Og det liksom, jeg tenker, for et kompliment. At jeg passer ikke inn. Men vi alle, vi mennesker, vi ønsker å passe inn. Vi liker, vi vil passe inn på arbeidsplassen. Vi vil ikke støte noen. Vi skal passe inn I menigheten. Vi skal passe inn I det siste, nyeste, hippeste, kuleste som finnes. Da. Så alle skal liksom ha rastafletter, sånn som Todd White, og fly rundt med Hawaii-skjorter. For vi skal passe inn I den kule gjengen. Eller vi skal stå liksom sånn, som en eller annen... Ja, kanskje vi skal stå som en eller annen... Ja, hvem skal jeg tenke på da? Ja. Ja, bonke, det ikke alle som vet hvem bonke da. Men, ja, ja. Men altså, du har liksom, vi prøver alltid å ligne på noen som vi liker. Men du skal være deg selv, for du skapt I Guds bilde, og du skal være den du Og slutt å prøve å være noe annet. Du blir bare sliten av det. Du blir så sliten av å prøve å være noe du ikke Og det jo nå, så det jo sånn, I og med at jeg jo en del av en flergenerasjonsmenighet. Og vi har jo veldig mye som skjer der av hva som populært av bølger av forskjellige ting og tang. Så det liksom, vi har disse her, husker du sangen? Veldig, veldig flott arrangement. Det jo de eldre da som møtes. Og når du der, så kan du ikke komme sånn som meg. Da må du liksom kle deg litt ordentlig, og te deg litt ordentlig, og jeg var en del av menighetsmusikken, og jeg måtte liksom stå litt ordentlig, og jeg måtte liksom være, og jeg tenkte, jeg passer ikke inn her, I det hele tatt, jeg liksom, men jeg elsket å være sammen med de eldre, så jeg tenkte, ja, for å være sammen med de eldre, så må jeg kle meg sånn, og være sånn da, sånn at ikke de tar anstøt. Men så, til slutt så tenkte jeg, jeg orker ikke, altså, jeg må være meg selv, altså, ja, du ser, jeg står I Olabukse, Altså, jeg har alltid gått I olabukse med forskjellige... Altså, jeg har vært skautroll, jeg har liksom elsket å mekke bil, jeg har vært liksom sånn, og jeg klarer liksom ikke å være sånn fin. Jeg kan hvis jeg vil, da. Men jeg klarer liksom ikke å være det for at andre skal være fornøyd. Jeg klarer ikke å være det for å passe inn. Men jeg kan godt pynte meg, men det fordi at jeg lyst til å pynte meg, men jeg ikke for å passe inn. Og dette her med at man prøver hele tiden å være noe man ikke det går på tvers av Guds DNA I deg. Det finnes faktisk noe som heter junk DNA. DNA, altså søpple DNA. Og det faktisk gener. Som tidligere har hatt en funktion, men som så har gjennomgått mutasjoner som har ført til tap av denne funktionen. Genene har allikevel blitt bevart fordi de nøytrale og dermed ikke utsettes for negativ seleksjon. Og for å være helt bånd alvorlig, så har vi faktisk en god del av sånt. Det var ment... At når du ble født på ny, så var det ment at du skulle ligne på pappaen din. Det var ment at du skulle vandre I ferdiglagte gjerninger. Det var ment at du skulle gå og du skulle stå på ordet. Du skulle bevege deg I det. Men så det dette her med omstendigheter som har forstyrret disse her. Og det har blitt en slags åndelig mutasjon. Som gjør at Guds folk nå sitter stille. De passive. De skulle egentlig ligne på pappa. Men så har det blitt lignende på naboen eller en eller annen I stedet. Fordi de ikke har klart, de har ikke fått rom til å utvikle seg. Så har det skjedd noe sånn at de bare har blitt parkert. Så de bærere av dette DNA. Men det fungerer ikke sånn som det ment.
fordi at det har skjedd noe med dette her livet som Gud skapte. Og vi har dette her med i Bibelen så står det om såmannen som gikk ut for å så. Dere har hørt om det? Noen få har hørt om det. Må lese Bibelen din. Kjære Gud. Må jeg lese det for deg, liksom? Nei. Jesus, han snakker jo i lignelse, så forteller han om såmannen som gikk ut for å så. Og disse såkornene, det jo ordet. Og det inneholder Guds DNA. Og såmannen går ut for å så, og når han går ut for å så, så sår han på forskjellige slags jordsmonn. Sant? Noen steder er det hardt nedtrampet, andre steder så er det bare stein, noen steder er det torner og tistler, og noen steder så er det god jord. Og det som er at disse her DNA-frøene på dette her, på at Gud han planter sitt inn i alle slags type mennesker, alle slags type jordsmonn, alle slags typer. Og han gjør det igjen og igjen, for at en såmann går ut og sår igjen, og igjen, og igjen. Og det er ikke noe feil på såmannen. Og det er ikke noe feil på såkornet. Men det er jordsmonnet som avgjør om ting spirer og gror og blir sånn som det er tenkt. Jeg prøver meg noen gang på å være sånn hobbygartner. Jeg får et innfall at jeg plutselig har et sånt husmorgen, eller noe sånt som bare plutselig kommer. Og det plutselig så finner jeg ut at jeg skal plante et eller annet. Og jeg vet det er folk her som er veldig flinke på det, så jeg skal ikke tråkke på det, men jeg er ikke det. Mamma forklarer meg ganske nøye at planter må ha vann. Og jeg tenker, må de ha vann hver uke? Skal det vann nå igjen? Ja. Og så skal de ha lys? Altså, ja, men må jeg skru på lyset også, liksom? Og så må de også ha, de må ha riktig jord. Og så må de ha, altså sånn når jeg da prøver å plante et eller annet, så blir det altså fordi at jeg da egentlig bare slurver, det er jo det jeg gjør. Jeg tenker, ja, vi slenger på litt vann her, og så tar vi litt lys her, og så det ordner seg, det går så fint at, ja, da vi setter frem en stol her, og så skruer på litt lys, og så har vi litt musikk på en CD, og så gjør vi liksom, altså vi er sånn, ja, det ordner seg. Det er sånn når jeg skal plante ting. Og det er altså, hvis jeg er heldig, så hender det kanskje det kommer noe opp da. Det er sånn, åh, nei, her spirer det jo, oi. Ikke sant? Og så tenker jeg, ja, da spirer det. Og så kommer jeg liksom igjen 14 dager etterpå. Hvor ble det av det? Skulle du ha vann? Åh! Enten det, eller så har det fått altså da for mye lys, eller for mye vann. Så da har det druknet skikkelig, eller det er en lang stengel som ligger bort etter, som egentlig skulle vært rett opp. Altså, det er noe med dette her med at du må jo pleie og stelle og gjøre, ha de riktige omgivelsene rundt det som sås. Sant? Og når Gud sår sitt DNA ned i deg, så er det viktig at du er i det jordsmonnet, der hvor det er mulig å få riktig mengde av lys, vann, rett temperatur, alle disse her tingene. Og dette er at Gud har planta det ned i deg. Og det ligger der. Kanskje det til og med bare er en frøkapsler som aldri har fått spire. Kanskje det er noe at det ligger der, men det fikk aldri nådd sitt potensiale. Men du skal vite at det ligger der. Det er ikke borte. Det har bare ikke fått muligheten til å spire enda. Jeg har ikke fått muligheten til å slå ut i livet ditt på den måten. Og det er aldri for sent. For Guds DNA, det ligger der, og det går aldri bort. Han tar det aldri vekk. Så mulighetene er der hele tiden. Da jeg ble frelst, så husker jeg, jeg skjønte ikke noe som helst av Bibelen. Jeg skjønte ikke noe som helst, men jeg leste allikevel. Jeg skjønte ikke hva det sto. Jeg tenkte, dette her er jo... Jeg hadde ikke engang 1930-oversettelsen, og enda så skjønte jeg ingenting. Jeg skjønte ikke Bibelen, men jeg tenkte jeg skal lese. Og så leste jeg dette her om såmannen som gikk ut for å så. Og så tenkte jeg, jeg forsto ikke så veldig mye, men jeg tenkte nok til at jeg tenkte, Gud, la meg være god jord. Det var det eneste bønnen jeg hadde i uker.
Jeg visste ikke hva det betydde, men jeg sa, la meg være god jord. La meg være den som det blir noe ut av. La meg være den som sørger for at det ikke noe I veien her, sånn at det som du har laget, at det faktisk vokser, at når ordet tales, at jeg tar det imot I et rent hjerte, og at jeg lar det vokse I meg og gjøre det som det ment. Han sendte sitt ord og helbredet folk. Ikke sant? Han sendte sitt ord, og det utførte det han sa. At når ordet får lov til å komme ned I oss, og det får lov å virke, og vi hører på preken etter preken etter preken etter preken, og vi går derifra og sier, ja, for en herlig preken. Og så skjer det ingenting. Og det trist. For I hvert eneste preken, uansett hvor dårlig den eller hvor god den så finnes det såkorn nok. Med Guds DNA, til at hver og en skal kunne reise seg og gå inn I det Gud har bestemt. Men du må ta det imot. Ikke bare si, ja, det var enda en fin preken. Nei, nå var Solfrid morsom. Nei, nå var det kjedelig. Nei og nei. Altså, det her med, jeg har ikke kommet for å underholde deg. Jeg gjør ikke det her fordi jeg synes det som, åh, stjerne. Jeg har ikke noen stjerne engang, men stort sett så får jeg for det meste bare juling. Stort sett. For ganske mye folk som har en mening om hva jeg sier og hva jeg gjør og hva jeg og det ikke alltid den meningen den beste. Så det ikke sånn at jeg liksom tenker, åh! Men det noe med dette her med at jeg ønsker at vi alle skal få lov å ta imot disse såkornene som I skriften. I Bibelen. Har du lyst til å slå opp I Bibelen? Jeg veldig glad hvis du har den med deg. Vi skal til, ja, hvor skal vi? Vi skal til, jeg må bare dobbeltsjekke meg selv, for jeg pleier alltid å si vi skal dit og dit, og så tar jeg feil. Jeg har notert et eller annet sted hvor vi skal. Et lite øyeblikk. Ja, var det mye rart. Nå ble det av det da. Markus evangelium, kapittel 10. Jesus. Takk, Jesus. Markus evangelium kapittel 10. Vers 15. Det Jesus som snakker, og så sier han, «Sannelig, sier jeg dere, den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn, skal slett ikke komme inn I det.» Utropstegn. Bare stopp der, pitte litt, jeg skal litt lenger ned der også. «Den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn skal slettes ikke komme inn I det. Hva det Jesus sier her? Dette her jeg gått og gnagd på, tenkt på. Bare den, akkurat denne setningen dette kom opp I hodet mitt for noen uker siden. Tenkte, hva betyr det? Og så tenker du I sammenheng, ja, det betyr Jesus velsignet de små barna, Jesus elsker barna, og dalalalalala. Ja, han elsker barna. Men det handler om dette her med at hvis du skal ha de tingene som hører Guds rike til, det som I Guds DNA, disse tingene som heter tegn, under og mirakler, disse tingene som handler om å ta imot det som Gud har, så har Gud en hemmelighet. En nydelig hemmelighet, en nøkkel for oss alle sammen. Hvor det står, altså den som ikke tar imot Guds rike. Altså, hvis du tenker motsatt da, hvis du tar imot Guds rike, på samme måte som et lite barn ville gjort det. Den som ikke gjør det, kommer ikke inn I det. Det betyr motsatt, at hvis du tar imot Guds rike, som et lite barn, så kommer du inn I det. Da kommer du inn I Guds rike.
Og det jo det vi vil. Ja, og det ikke, da snakker ikke jeg bare om billetten til himmelen en gang den gang da. Jeg snakker om her. Nå. Som I himmelen, så på jorden. Fader vår, kom med ditt rike. Den bønnen som Jesus ba om å be. Han sa, kom med ditt rike. Som I himmelen, så og på jorden. Dit dere kommer, forkynn at Guds rike kommet nær. Jesus underviste om Guds rike, og så helbredet han de syke. Hva gjorde han? Han helbredet ikke syke for å demonstrere og bevise at han var Guds sønn. Han demonstrerte Guds rike. Sånn Guds rike. Nå skal jeg vise dere. Sånn fungerer det I min fars rike. Her det sånn og slik. Her det frihet. Her det tilgivelse. Her det helbredelse. Her det ingen skam. Her alle rene. Her alle gode nok. Alle, dette her Guds rike. Og skal jeg vise dere hvordan så gikk han og helbredet. Så gikk han og kastet ut dæmoner. Så satte han mennesker I frihet. Han forkynte ordet om rike. Og I dette rike, I denne dimensjonen her, sånn, så det fullt av Guds DNA. Guds måte å tenke på og være på gjennomsyret av hele det her. Vårt oppdrag å gå og forkynne om rike. Og da Jesus sto opp ifra de døde, så står det, da underviste han dem fortsatt om rike. Ikke om klesdrakter og møtestil og ledestrukturer og bønnemanualer eller noe som helst. Han underviser dem om rike. Og enda så vet vi ikke hva Guds rike Og han sa vi skal gå og undervise om det. Men hvis vi skal komme inn I det her og forstå det og leve I det og være I det, så må vi tillate oss selv å slippe tak I stolthet. I frykt, I alle disse tingene, å være som et lite barn innenfor Gud. De fleste små barn har ikke menneskefrykt. De fleste små barn som har opplevd en helt normal oppvekst, har ikke masse skam og masse sånn, tenk om pappa ikke liker meg, og tenk om alt dette her. Et lite barn, han sier et lite barn, ikke et stort barn, et lite barn åpen og nysgjerrig, for hele verden og livet. Og så skjer det bare ting som gjør at man etter hvert blir mistenksom, man blir innelokket, man kanskje sliter med ting. Det finnes en sånn video på som så nydelig på Facebook, da, for den som der, som hva skjer, og der en pittelita jente, vet ikke hvor gammel hun hun har liksom en sånn der, hun har en sånn sonde inn I nesa, og veldig syk, skikkelig syk, og hun har ikke så veldig mye håp, egentlig. Men denne lille jenta, hun synger, og hun prater, og hun så glad, hun så fornøyd, hun forstår ikke at hun syk engang. Hun bare så glad, og elsker å være barn. Hun så barnslig i sin innstilling til livet, selv om hun syk. Så hun likevel dette barnet som har store, vakre øyne, og som stråler og glittrer fra sykesenga. Fordi at hun vet ikke noe annet, men hun vet bare at hun elsket av mamma og pappa. Og hun har det, og hun elsket av Gud, og hun har det godt. Tenk om vi kunne være litt sånn. Den som ikke tar imot Guds rike som et lite barn, skal slett ikke komme inn I det. Lenger ned så står det, Vers 23. Jesus så seg omkring og sa til disiplene. Til disiplene sine, blir det sånn. Hvor vanskelig det vil være for dem som har rikdommer å komme inn I Guds rike. Disiplene ble forferdet over hans ord. Men Jesus tok igjen til ordet og sa, barn, hvor vanskelig det for dem som setter sin lit til sin rikdom og komme inn I Guds rike. Og så begynner han å fortelle om det lettere for en kamel å gå gjennom et nåløye enn for en rik å komme inn I Guds rike. Og så videre. Og de blir jo enda mer forferdet. Hva det du sier, Jesus? Hva det du sier? Men Jesus han underviser om at når vi holder fast på vår
verdighet, alt det vi kan, alt det vi vet, all vår ansiennitet. Ja, du må jo forstå, jeg har vært eldstebror her I alle år, og jeg bestemmer, dette kan jeg. Du holder liksom, ja, vi har ikke slik kutyme her, jeg har preken på det som jeg fikk litt kjeft for. Og så, altså, det noe med dette her, at vi holder fast på en rikdom, vi holder fast på en arv, og sånn har vi alltid gjort det. Jeg ber sånn, Solfrid. Jeg synger sånn. Det sånn jeg leser Bibelen. Dette min rikdom. Jeg holder fast på alle mine skatter, og så står Jesus der, og så prøver å gi inn noe mer. Og så, ja, men jeg har hendene fulle her, jeg har ikke plass. Du må gi slipp på alt du kan, og alt du vet. Og du kan ha det her som Paulus sier, jeg glemmer det som ligger bak. Og strekke meg ut etter det som ligger foran. Amen. Glem hvor god du på å lese Bibel. Glem hvor flink du på teknikker. Glem alle disse teologiske debattene om hvorfor og hvordan, og teknikker på hvordan du skal be for syke. Glem alt det der, og vær som et lite barn. Han bare sier, altså noen støtt av det, og jeg har vært litt der jeg, og da jeg må innrømme det, for jeg ikke bedre enn noen andre jeg. Altså de sier, å pappa, Gud, sier jeg. Pappa, og jeg vet ikke, jeg kan ikke kalle Gud for pappa. Far greit, men pappa, det liksom litt provoserende for meg. For liksom, han jo hellig. Men Jesus kalte han jo for pappa, eller Abba da. Og vi sier Abba, og jeg merker det selv, jeg har Abba inne I systemet mitt. Men egentlig for oss som norske, altså vi som de fleste her norske, så det normalt for oss å si pappa. Henvend oss og si at vet du hva, du faktisk. Og det å stå foran, jeg vet, jeg husker hvordan det var på en måte, jeg pappajente. Altså jeg veldig pappajente. Jeg har vært helt grusom pappajente. Pappa har vært min helt. Han har vært en, altså uansett hva han gjorde, kunne aldri gjøre noe gærent, og han gjorde mye gærent altså, men jeg så det ikke. Gud jo ikke sånn. Men jeg kan huske at jeg kunne sitte sammen med, altså pappa min, når jeg kunne komme inn til han, og han kunne fortelle meg ting, han fortalte historier. Han fortalte den ene, og det var jo ikke bibelhistorier da, men han fortalte historier, og han la ut, og jeg trodde på hvert eneste ord. Jeg var så åpen, og sånn, pappa! Ja! Og jeg var så nysgjerrig, og når vi skulle dra på fisketur, ikke sant, så var det å henge helt tett inn på pappa, og måten han kastet på, måten han gjorde disse tingene. Og det var, pappa han veldig sånn, jeg veldig sånn, mens pappa han sånn, kommer jeg ikke I dag, så kommer jeg I morgen. Pappa ikke bygd for fart. Hør rolig. Og jeg kan huske det, jeg var et sted, jeg var bare jentungen, ikke sant, og så var jeg ute, og så skulle jeg, ja, det var et eller annet. Det hadde noe med fisking å gjøre. I hvert fall så var jeg på innland, og så var det litt myr, og det var litt sånn gjørme. Og så av en eller annen grunn så rota jeg meg uti, og så begynte jeg å synke. Og jeg vet ikke, hvis du har vært I sånn gjørme som suger, jeg begynte å synke. Jeg var ute på en sånn liten øy, og det var egentlig vann imellom. Og det første jeg roper da, første instinktet mitt I det jeg liksom der, og det var jo flere der, broren min og flere, men det første jeg roper I min store skrekk, så roper jeg, pappa! Og min pappa som ikke bygd for fart, han forflytta seg, i hvert fall 250 meter uten å bli våt på beina. Han bare, puff, så var han der. For dette ropet, dette barneropet, som bare, pappa! Og han, jeg husker han sugde tak I meg og dro meg opp, og jeg var helt fortumlet. Men jeg visste pappa. Pappa min helt. Pappa kommer. Pappa hjelper meg. Og det forholdet der skal du ha med Gud. Og jeg opplevde det nå mange ganger når jeg ber for mennesker, og jeg ser det diagnoser som helt... Og jeg kjenner... Jeg føler meg som den lille jenta som på vei uti, og det begynner å synke, og jeg tenker, jeg klarer ikke dette her. Jeg kjenner inni meg, jeg roper, pappa, hjelp! Og så kommer han. Så kommer Gud. Så kommer han så enormt. Og så sterkt, og så vakkert. Og så suger han tak I nakken på meg. Og så drar han meg opp på tørt land. Og så han min Gud. Og så han min pappa. Og så gjør han det jeg ikke kan. Han river meg ut av den situasjonen på en sånn måte. Og så sier han, dette skal jeg ordne. Og så rører han med menneskene.
Og så det han som helten. Så det han som kraften. Jeg datter av den høyeste levende Gud. Han lever i dag, og han det DNA som lever på innsida. Og det med meg, og det med deg. Det å komme innenfor han i barnslig tillit. Vi barn, da kommer vi inn i riket. Da kommer vi inn i det. Ikke når vi prøver å ta oss sammen og være flinke. Og prøver å imponere en eller annen, kanskje vårt eget speilbilde. Gud har lagt sitt DNA inn i deg. Ditt arve. Det arvestoffet. Så du skal få lov til å ha denne enorme koblingen. At i det øyeblikket du roper. Om du roper pappa, eller abba, eller far, eller hva du har lyst til å kalle ham. Så det noe i dette skriket ifra et barn. Som gjør at pappa kommer. Og når pappa kommer. Da det ikke noe kjære mor, ass. Da det kraft. Da det kraft. Jeg må fortelle igjen, pappa var helten min. Jeg må få lov å skryte av pappa min, han. Helten min. Jeg husker det. Vi var ute og kjørte bil, og pappa likte å kjøre fort. Jeg har det fra han, altså. Jeg beklager. Men noen arvegener som ja. Jeg ikke helt født på ny på det der. Jeg liker fortsatt å kjøre fort. Men altså, jeg leser om Gud med ildvogner og sånn, så jeg tenker han glad i fart, han også. Ja. Jeg kjørte Transam med sånn skikkelig ørn og ild på panser og sånt, og tenker, ja, det sånn som Gud hadde kjørt. Jeg helt sikker på at Jesus hadde hatt sånn bil. Garantert, han hadde hatt sånne flammer på, med svær V8-er og... Nei, nå, skal vi se. Pappa! Min pappa, han elsket å kjøre fort. Og han var ikke, og han var flink, han var råflink til å kjøre, han burde kjørt rally, og han elsket, og bare, vi var ute og kjørte, og så bare plutselig kunne han bare vringe opp en vei, og bare se, å, hvor går den veien, og så vringte han opp den veien, og så var det kanskje litt snø og sånn, så han tok bare rennafart, og bare, pff, så høyk, og så satt vi fast. Eller så kom vi ikke lenger, så måtte han begynne å rygge, og så hentet vi havna i grøfta. Og mamma, hun var bare sånn, faren min heter Arne da, Arne! Ah! Ja, men ta det med ro, vet du. Og jeg satt og lo, vet du. Pappa! Yeah! Ok, ja! Party! Yes, moro! Masse snø, eller masse støv, eller om det var et tre, eller hva det var, og samme det. Og jeg sa, ja, spennende, dette gjør vi. Gud, Jesus, ut på eventyr, sånn er jeg jo fortsatt, vet du. Åh, gjør ikke noe om det litt sånn humpete, vi bare kjører på. Men pappa da, så var det sånn at han havna jo grøfta. Og da var det så nydelig, vet du. For min pappa, han var født sterk. Og det var det nydeligste jeg visste som datter. Når pappa hadde kjørt til grøfta, for da visste jeg. Nå skal jeg se en kraftdemonstrasjon. Nå skal jeg se hvem pappaen min er. Og pappa like rolig ut av bilen. Sakte og rolig. Og mamma bare, Arne! Og jeg bare, vent da mamma, se hva pappa skal gjøre for noe. Og med oss inne i bilen, så går pappa ut, og så løfter han bilen. Han løfter bilen, altså. Jeg skjønner ikke at det går an til dags dato, fordi bilene den gang var ikke noen sånne lette japser, altså. Han greide å jenke og løfte bilen på plass, altså. Så han bare kunne kjøre ut. Og det var sånn, sånn min Gud. Uansett hvor mange ganger jeg kjører i grøfta, uansett hvor mange andre som kjører i grøfta, min Gud og din Gud, han sterk nok til at han går bare rolig, så bare løfter han deg opp på veien igjen. Fordi du hans. Fordi du hans juvel. Fordi du hans barn. Du skapt til å leve et liv der hvor du bare kan rope, pappa, abba, kom, hjelp meg. Han så at vi trengte hjelp. Han tenkte, jeg må hjelpe dem. Så det står han bøyde himmelen til sies. Og så kom han ned til oss. Og så valgte han å gjøre den utrolige tingen at han valgte å dø. For å redde oss ut av gjørma. Når han villig til å dø for det. Så han villig til å ta deg opp av grøfta. Men han villig til å dø for deg, fordi du hans verdifulle
perle. Du den han har gitt alt for. Du den som han har valgt å plante sitt DNA inn I. Og når du ser deg I speilen, så vit at du ligner på faren din. Du ligner på Gud. Og når folk møter deg, så det ikke deg de møter. Men de ser at du ligner på Gud. Og det det beste evangeliseringsverktøyet du kan få. Ikke teknikker, men liv. Teknikker kan være krykke fram til du kjenner livet. Men når du kjenner din pappa, så vet du at han løfter, og han løfter, og han løfter, og han løfter. I det øyeblikket du påkaller hans navn, og legger din stolthet til sies, og kommer som et lite barn, så kommer du inn I Guds rikes dimensjoner. Og I Guds rikes dimensjoner det kraft. I Guds rikes dimensjoner så det sånn at mennesket blir født på ny. I Guds rikes dimensjoner så vokser beinstumper ut. Ryggsøyler retter seg. Hjerneskader kommer på plass. Det Guds rikes sannheter. I Guds rike så strekker den hellige ånd seg inn og berører et hjerte og bare lager noe nytt. Om du ikke husker noe annet fra denne formen, han husk at han faren din. Han har lagt alle disse såkornene inn I hjertet ditt. Alt av sitt DNA har han lagt der. Arvestoffer, arvestoffer. Og han har sagt, alt mitt ditt. Alt mitt ditt. Så du skal gjøre det samme som Jesus gjorde. Og så du kanskje opptatt av å gjøre større ting. Prøv å konsentrere deg om å gjøre de tingene han gjorde først. Så tenker jeg, vi har nok akkurat der. Så får han ta ansvar for resten. Han har satt sitt seil på deg. Han har latt den hellige ånd komme inn. For å skape riktig lys. Riktig vanning. Riktig temperatur. Riktig jordsmonn. Og den hellige ånd der og vanner. Den hellige ånd der og sørger for næring. Den hellige ånd der og sørger for vekst. Så hvis du bare lar være å holde den hellige ånd fast og bare slipper han løs, så vil du vokse. Uansett. Fordi Gud Gud. Og skulle så ønske flere av Guds folk kunne forstå hvem de For jeg tror når du forstår hvem du og hva Gud ser I deg, og det potensialet han har lagt ned, så vil du ikke høre på løgneren som sier at du kan ikke noe, du ikke noe, du ikke god nok, du ikke bra nok. For da sier du, nei, faren min har sagt. Pappaen min sier at jeg god nok. Pappaen min sier at jeg bra nok. Han dør for meg, han. Og ikke nok på at han dør, men han sto opp igjen, og han sørger for at jeg får alt. Pappaen min den sterkeste. Ikke kom her og ljug for meg og si at ikke faren min god nok. At jeg ikke god nok. Ikke kom her med sånne type løgner. Ikke kom og si at det jeg gjorde I går var så fælt at jeg ikke kan gå videre I dag. Pappa har gitt meg det skriftlig. Det står I Bibelen. Jeg har det skriftlig. Jeg trenger ikke bare tenke en gang. Jeg har det skriftlig. At jeg rein. Jeg rettferdig. Jeg helliggjort. Jeg Guds utvalgte skapning. Dette det Bibelen sier. Så hver gang løgneren kommer og påstår noe annet, så sier du hva skriften sier. Hva skriften sier. Og den sier at du den Gud sier du Slutt å høre på løgneren. Slutt, avslør løgnen og lev I sannheten. Og gå så sterk som du Ikke så sterk som du kommer til å bli, men så sterk som du Så skal du få se at pappa Gud en skikkelig god pappa. Og det selv om jeg kjenner det vanskelig for meg å kalle han for pappa Gud, for jeg har blitt så provosert på det. Det sånn, jeg tenker sånn, men allikevel, han jo pappa.
Han jo det, enda jeg, selv om jeg selv, jeg blir provosert av meg selv her jeg står, og hva jeg sier, pappa Gud, jeg blir sånn, ikke, men det jo det han Jeg norsk. Det høres mer hellig ut når jeg sier Abba, men han jo pappa. Altså, jeg kalte faren min for pappa. Har du kalt faren din for far, så det kanskje mer naturlig for deg, men for meg så, ja. Men han har de største musklerne. Han kan løfte bilen opp på veien. Han tar deg med på de villeste eventyr. De villeste. Og hvorfor gjør han det? Det bare fordi han kan. Altså, jeg får lyst til å fortelle historien, men jeg skal ikke det, for da tror du jeg gæren. Jeg skal... Altså, hvis du trodde det fra før, så ville det blitt bekreftet da, i hvert fall. Nei, kanskje senere. Nei, altså, jeg har fortalt noen av dem til deg, Ida, og du sier, du kan ikke si det til noen, for da tror du er gæren. Så Ida er sånn min pastor, så hun er liksom på en måte prøver å holde meg på rett kjøl. Da. Hun har litt av en jobb. Men du vet at det, hvis du turte å være som et barn, selv om du har masse erfaring, hvis du turte å gå inn og si det, vet du hva, at det, la meg ikke gå glipp av det. Jeg vil inn i Guds rike sannheter. Jeg vil ikke gå glipp av det. Jeg vil forkynne Guds rike. For Jesus han sa, helbred syke, kast ut demoner, forkynn om riket. Du kan ikke bare ta den delen du liker. Helbrede syke er jo ganske morsomt, sånn i og for seg når det skjer. Men kast ut demoner, det er ikke alle som har lyst til det, men vet du, det hører med. Jeg beklager. Dårlige nyheter, kanskje, men det er sånn. Å forkynne riket, det er oppdraget. Å gjøre disipler. Vi må gjøre det Jesus har bedt oss om. Ikke bare plukke det vi har lyst på. Men det kan vi fordi at Gud gir oss kraft. Dere skal få kraft i det den hellige han kommer over dere. Det er et løfte, og det gjelder. Klarer du det ikke, så bli fylt av ånden. Når du blir fylt av ånden, så er alle ting mulig. Skal vi be sammen? Så må du koble deg på da. Nå er jeg ferdig med å snakke, så nå må du koble deg på. Himmelske far, pappa, kjære Gud, hjelp meg med det ordet. Kjære Jesus. Takk at du har lagt ned alle disse arvestoffene i oss. Du har lagt ned ditt DNA, ditt eget unike kjennetegn har du lagt ned i oss. Med de arvestoffene og alt, sånn at vi kan ligne på deg, gjøre som deg, gå som deg, tenke som deg, og være mer og mer lik deg. Jesus, jeg ber om at vi skal få lov til å se på deg på en sånn måte at vi, jo mer vi går med deg, jo mer begynner vi å ligne på deg. Nå hadde det vært sånn at vi ikke trenger å ha en hel her med fine greier, men at vi rett og slett bare lukter Jesus. La det være sånn at vi er en sånn Kristi velduft. Et brev kjent og lest av alle. På en sånn måte at ikke vi trenger å skrive det brevet, men det er faktisk du som har skrivet ditt kjærlighetsbrev over oss. Hjelp oss til å ha det sånn, Jesus, at vi ikke lener oss på gammel informasjon, men at vi hver eneste dag kommer innenfor deg og bare sånn, åh, en ny dag, hva skal skje i dag? La oss være eventyrlystne. La oss være nysgjerrige. La oss være sånn at vi bare ønsker å være sammen med deg, og bare beundre deg, og se på deg, og lære av deg, og gå med deg. Og så når du visker i øret på oss at vi skal gjøre ting, så gjør vi det fordi at du har sagt det. La oss være sånn som Jesus som sier at jeg gjør ingenting uten at Faderen viser meg det. Hjelp oss til å være som ektefødte barn. Ikke som barn med tommeren i munnen og sutteklut, men som ektefødte voksne, sønner og døtre av den levende Gud. I Jesu Kristi navn. Amen. Takk, Jesus. Pappa. Takk, Jesus. Jeg er din pappa. Du får ikke ha det, pappa.
det bort fra det. Jeg din pappa. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det ikke på det du ikke hadde. Men... Men se på meg! Jeg din pappa! Jeg din pappa! Når du ikke hadde far! Jeg, Herren, har formet deg. Takk, Jesus. Du mitt barn. Kom fram til meg. Det jeg som din pappa. Se ikke på den. Men som ikke klarte å være din pappa, for jeg var din pappa. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Herre, for å bare takke deg. Hva er det lenge som vi brøtte her i dag? Hva er det lenge som... forbinde oss mot det uforståelige, så bare brytes nå i Jesu navn. Jesu navn. Å, kjære far. Ja, kjære far. Alt du bærer i ditt hjerte, som stengt for meg, det må du bryte i Jesu navn. Takk, Herre. Alt du bærer som tungt. Kom til meg! Ikke bær deg opp på deg selv, men kom til meg! For jeg din far. Takk, Jesus. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det er viktig at du gir en respons på det budskapet som Hellige Ånd gir gjennom folk. Fordi at det er ikke noe automatikk i ting, det er noe med at du må gi en respons, og Gud inviterer deg inn i en dimensjon. Og det er, selv om man ikke har hatt de beste erfaringene, det er ikke alle som har de beste erfaringene med sin egen pappa. Men Gud er større enn det. Han er ikke sånn. Og det, ja, så som jeg sa, jeg er pappajente, men min pappa gikk feil på tidspunkter. Hvor han gjorde en del feil valg som gjorde at selv om jeg var pappajente, så gjorde pappa ganske mye ting. Som gjorde at jeg etter hvert fikk på en måte knust det bildet av en god pappa. Så når jeg ble frelst, og folk begynte å snakke om at Gud er en god pappa, så ble jeg så provosert og så sint. For jeg vil ikke ha han som pappa. Jeg vil ikke ha han som pappa. Nå er jeg litt personlig med deg, men likevel så kjenner jeg at, vet du hva, jeg vil ikke ha en sånn som han ble. Men Gud er noe annet. Gud er det perfekte, sånn som en pappa skal være. Og han har vært, som du hørte i budskapet, han har vært din pappa hele veien. Så selv om din pappa ikke har fungert sånn som han skulle, så har din himmelske pappa bært deg gjennom og over. Og beskyttet deg, og sørget for at du sitter faktisk her i dag. Og du lever, og du overlevde. Og du kom deg gjennom, og du ligner ikke på din jordiske pappa, du ligner på din himmelske pappa. Fordi han har lagt sitt gen ned i deg. Så grip tak i den her, og la han få lov å være den han ønsker å være, som han har gitt uttrykk for gjennom sin Hellige Ånd. Så hvis du kjenner at dette her har gripet hjertet ditt, så ikke bare gå da og liksom bare se på været eller et eller annet sånt, men la, han kaller deg inn til hjertet sitt, og inviterer deg inn i et forhold hvor du kan få lov til å være barn med en barnslig tillit. Han kommer aldri til å svikte deg. Han kommer aldri til å slippe deg.
kommer aldri til å forlate deg. Fordi han Gud. Og han har skapt deg, og han kjente deg før du ble født. Og han formet deg som du hørte her. Og han har fulgt med deg hele veien. Og han blir med deg hele veien. Og en dag skal du være sammen med han og se han sånn som han er. Men du kan få lov å treffe han nå. Som pappa. Så ta imot han som pappa. Ikke bare som Jesus, din beste venn. Men som far. Det invitasjonen som jeg kjenner at den hellige han gir ut her. Og jeg kjenner at det er ikke alltid gjort på en dag, men ta ett skritt. Ta ett skritt mot din pappa. Din Gud. Så du får komme inn i Guds rike. Her på jorda. Og leve i den dimensjonen her på jorda. Amen. Nå skjønner du vel at jeg egentlig har lagt lista nå, eller vi har for at den hellige ånd har lagt lista for et ettermøte. Vi vet aldri helt hvordan disse tingene er, men vi lar hellige ånd lede møte. For det er hellige ånd som bestemmer. Det er han som er Guds nærvære midt iblant oss. Det er han som er talsmannen som taler ut det som Gud har på hjertet. Han er Guds stemme midt iblant oss. Og hvis du kjenner at disse ordene har treffet deg, så vær sammen med han litt. Sitt i stolen din, eller gå til forbønn. Men bare bruk litt tid på å koble på. Og si det at jeg har kanskje ikke hatt slippe deg inn som pappa, men jeg har lyst til det nå. Jeg er frelst, og alt det der er i orden, men jeg vil at du skal få lov å ha den rollen i livet mitt. Og hvis det er noe annet som du ønsker forbønn for, jeg tenker, dette traff meg ikke det hele tatt, Solfrid, men jeg vil ha forbønn for noe annet. Ja, flott. Så vi bruker litt tid på bønn, bruker litt tid på å bare søke ansiktet hans. For det er han jeg har kommet hit for. Og jeg ser han i ansiktet deres. Og innimellom ser jeg han i speilbildet mitt. Men jeg ser han i menigheten. Jeg ser han i dere. Så nå skal ikke jeg prate, for nå prater jeg, for jeg... Nå bare overlater jeg hele... Så får vi bare se hva som skjer, tenker jeg. Men han går djupt i dag. Han vil at du skal være som et barn. Amen. Si kono. Me kono sienia. Sieni si kono amara asaltua. Likeria nakvantu. Serini amara kono asikeria. Sikeria makuno tia nakvanti. Sere kono umia sieria. Sieria makuno amara tinia nakvantora. Shikera makunua, sieria la kwandua makunuetia. Siemi unua, halleluja, oshokorotia marasia, ime kunua, aparasia, kukunua marasia. Se, begge mine hender har jeg tegnet deg. Du er mitt barn. Jeg har tegnet deg, formet deg. Jeg har gitt deg liv. Jeg har skapt deg i mitt bilde, sier Herren. For du, mitt barn, jeg elsker deg. Jeg elsker deg over alt. Bare kom til meg, søk meg, sier Herren. Søk meg med all din kraft, med all din forstand. Bare kom til meg, sier Herren. Og jeg vil gi deg hvile. Jeg vil gi deg fred. Jeg vil gi deg min kraft og min salvelse. Bare søk meg, søk mitt rike. Og du skal bare se at jeg er der for deg, sier Herren. Sukuru anu akhania, sikiria nakana tuo lakvanteli, mekuusi arasaya rekenetia, marasha kontu rakvansientua, Abba, Amen. Se, begge mine hender har jeg tegnet deg, jeg har formet deg, jeg har gitt deg liv, jeg har skapt deg i mitt bilde, jeg har gitt deg håp, jeg har kalt deg til frihet, til min fred. For min fred etterlater meg. Bare kom, søk meg, søk mitt åsyn. Amen. Sikera manana taki, kiene.
Tack. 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 Jesus. Tack. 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 Tack att du är här i vår närhet varje dag, Herre. Tack, Herre, att du känner din hjärtslag, Herre. Åh, Herre, det är ingen annan som är än din. Du är den enda som är. Vi lovpriser dig, Herre. I all evighet, Herre. Halleluja. Halleluja.